Nei, det løste seg. Ja, gutten har bare gjemt seg bak en annen gutt. Og... Mm. Nei, de gikk gjennom rutinen etterpå, så alt var på plass, og det er egentlig grunn til bekymring. Men, ja. Men du, jeg er nødt til å gå her nå. Greit. Ja. Ha det. Er lyden på, eller? Ja, det klarer vi. Hei, jeg heter Linda Storseth. Jeg er kommunedirektør i Storseth kommune. Ok, Linda. Kan du redegjøre litt rundt begrepet internkontroll? Altså, kommuneloven sier at kommuner og fylkeskommuner skal ha internkontroll for å sikre at lover og forskrifter følges. Så kommunesektoren har jo ansvar for oppgaver som er veldig viktige for innbyggerne. Vi leverer jo tross alt tjenester som har betydning for folks liv og livskvalitet. Hva er internkontrollens plass i det? Det korte svaret er at det er en måte å sikre kvalitet og effektivitet i tjenestene på. Så med god intern kontroll så skaper vi jo trygghet. Litt det samme som HMS, eller? Det er lett å tenke at intern kontroll er det samme som HMS-arbeid. Men der HMS sikrer de ansatte, så har intern kontroll et mye større perspektiv. En god intern kontroll sikrer jo en helhetlig styring og riktig utvikling i hele kommunen. Har du noen eksempler? Hvor skal jeg begynne? For eksempel, du har... si at en barnehage ikke har rutiner på hvordan man holder oversikt over ungene. Derfor så glemmer de igjen en unge på tur i skogen. Eller den gangen kommunen inngikk en avtale med å bygge brygge, med en elendig kontrakt, dårlig oppfølging, og det gjorde at brygget ble 5 ganger dyrere enn det som var planlagt. Og så for et snakk om den gangen. Kommunen bestemte seg for å plasse alle pengene i høyrisikofond som nå er tapt på børsen i New York. Ansvaret, da? Hvem har det egentlig ansvaret for alt det her? Det ligger på meg. Altså, ansvaret for internkontroll er en del av lederansvaret. Og selv om man delegerer oppgaver til andre, så gir man jo ikke fra seg sitt ansvar. Det har jeg virkelig kjent på. Hva mener du nå? For å kunne sove om natta, så er du jo avhengig av følelsen av kontroll. Det må være gode rutiner alle ledd. Når du ikke sover om natta, så... Ifølge kommunelovens paragraf 25.1, første ledd, minner vi om at du er ansvarlig for å kontrollere administrasjonens virksomhet, oppfølging av delegeringsvedtak og sektorovergripende internkontroll. Du må utarbeide en beskrivelse av virksomhetens hovedoppgaver. Permen med inngåelse av avtale om snømåking er blitt bort. Så nå er det ingen som vet hva som kan brøyte gangvian i bygd eller noen ting. Hva gir du meg? Sykehjem har gjort avtale om innleie av sommervikarer via et vikarbyrå. En gjennomgang har vist at disse ikke ble lønnet i henhold til lov og avtaleverk. Klor og kjemikaliebeholdning etter svømmehallen står i ulåst skap. Mangelfull kontroll av tilskudd til private organisasjoner har mottatt store summer. Kommunen har inngått avtale med nabokommunene om felles vannverk. Men faktisk så er jo det her bare... Til slutt så skjønte jeg at jeg trengte virkelig hjelp da. Da ringte jeg kollegaen min i Flottskog kommune, og han tipset meg om denne veilederen på KS.no. Det må jeg bare si, den veilederen her, den har gjort livet mitt så utrolig mye bedre. Nei, jeg sier som KS. God internkontroll er på plass for at kommunedirektøren skal sove om natta. Ikke sant, ja? Vi må ha full kontroll på at vi skal få sove om natta.